Velkommen til lansering av FoU-en Evaluering av barneløftet – best å være barn i Trøndelag. Mitt navn er Anniken Kjær Haraldsen. Jeg er regiondirektør for KS Trøndelag og skal være møteleder for den webinaret her. Temaet i denne FoU-en er veldig aktuelt for den kommende barnevernsreformen, og det skal vi høre mer om. Vi har fått med oss flere bidragsytere på denne lanseringen, og først ut er Helge Eide. Han er områdedirektør i KS for samfunn, velferd og demokrati. Hva tenker du om den evalueringen vi nå har fått av prosjektet Barneløftet, Helge? Ja, jeg tenker jo for det første at det er jo veldig bra at det faktisk foreligger en så grundig evaluering som dette. For det er jo sånn at barneløft er jo ikke noe som bare kommunen i Trøndelag er opptatt av. Det er jo selvfølgelig noe som hele kommunen Norge er opptatt av. Og vi vet jo for denne sammenhengen og for mange andre sammenhenger at spredning av erfaringer er en utfordring i hele kommunen Norge. Nå har jeg vært så heldig at jeg har fått tittet litt gjennom den evalueringsrapporten i forkant, og det er jo litt interessant at den forteller jo ingen sånn stor suksesshistorie om et prosjekt som er gjennomført hvor alle ambisjonene med prosjektet ble innfridd og alt gikk knirkefritt for seg. Det er jo ikke historien som Deloitte nå sikkert kommer til å fortelle etterpå. Det forteller jo om utfordringer fortsatt. Og i lys av det vi vet kommunene egentlig allerede har stått overfor av utfordringer før barnevernsreformen inntreffer, og enda mer etter at barnevernsreformen nå gjennomføres 1.1.2022, så er jo det veldig viktig å få på bordet hvilke ambisjoner er det som har vært i barneløftet, hvilke tiltak er gjennomført konkret for å nå de ambisjonene, og hva er erfaringene, både positivt og negativt, sånn at dette blir en lærdom som også får nedslagsfelt også utenfor Trøndelag. Og da understreker jeg at det er like viktig å lære de positive gevinstene og hva som skapte det, som hvor er det ambisjonene ikke ble innfritt, og hva var grunnen til det. For man lærer både av suksess, men man lærer også av utfordringer og skuffelser som har vært gjennom et prosjekt. Så vet vi jo at barnevernsreformen i seg selv er jo teknisk sett et par virkemidler som gjennomføres. Det er jo et helhetlig ansvar for veiledning på fosterhjemsfeltet. Det er et helhetlig finansieringsansvar for det som skjer på fosterhjemsområdet. I hvert fall for ordinære fosterhjem. Det er økte kommunale egenandeler for bruk av statlig spesialiserte tiltak, og så er det en rammeoverføring tilbake til kommunene som skal kompensere i hvert fall kommunesektoren i samlet for den ansvarsendringen. Men hensikten med barnevernsreformen inngår jo i et sånt større hele, og det er jo at kommunene skal få enda mer forutsetninger og insentiver, som det heter, til å styrke det forebyggende arbeidet for å forebygge fremtidige behov for omfattende barnevernstiltak. Og da vet vi at det ansvaret, det ligger jo ikke bare i barnevernstjenesten, det ligger egentlig i hele kommunesektoren. Og det er jo først og fremst der at kommunesektoren har en fordel, nemlig ved at den har ansvar for så mange arenaer. Den har ansvar for barnehage og for skole. Den har et nær samspill med frivillighet og alle de tingene sammen med en godt og høyt kompetent barnevernstjeneste er jo nødvendig for å oppnå de formålene som jo barnevernsreformen til syvende og sist skal være med å dekke. Og så tenker jeg at barneløftet i Trøndelag, når vi leser de ambisjonene som ble satt i starten, så var det veldig høye ambisjoner. Det var flere interessante tiltak som ble iverksatt, og de var jo godt begrunnet da i tillegg. For eksempel det med å danne kompetansebase på tvers av kommuner, der hver enkelt kommune i seg selv ikke hadde tilstrekkelige ressurser til å få full effekt av den innsatsen. Og så viser jo evalueringen at
at det var positive effekter, og det var negative effekter med det. Og den lærdommen er jo veldig viktig å få med seg videre, fordi at vi vet at det er mange kommuner i resten av landet hvor strukturen er ganske lik det som er i Trøndelag. Så som sagt, så tenker jeg at hovedpoenget her er at det er kjempebra at evalueringen foreligger. Det er kjempebra at KS Trøndelag og statsforvalteren lar så mye ressurser ned i å få dette her evaluert på en så grundig måte og få dokumentert effektene så godt som mulig. Det er jeg sikker på vil være noe som både kommunene i Trøndelag, men også i resten av landet vil nytte godt av. Tusen takk for den innledningen, Helge. Det er jo Deloitte som har gjennomført evalueringen, det nevnte Helge. Vi har fått med oss Kristina Øvern Krohn fra Deloitte, som skal fortelle oss noe om funnene og anbefalingene. Så vær så god, Kristina. Takk skal du ha, Anniken, og tusen takk for muligheten til å få lov til å presentere det arbeidet vi har gjort for KS i dag. Det er jo jeg heter da Kristina Øvern Krohn. Jobber da i Deloitte, som du sa, og det er jeg som har ledet denne evalueringen for KS sammen med teamet vårt her. Jeg jobber i en avdeling i Deloitte som også har jobbet mye med barnevern. Vi utfører evalueringer og utredninger på mye på barnevernområdet spesifikt og på oppvekstområdet generelt. Og det, vi ser jo at de problemstillingene som vi har vært innom i dette prosjektet er kjemperelevante også. For alle kommuner, og særlig inn mot den barnevernreformen eller oppvekstreformen som dere ønsker også å kalle det, som flere er med på å kalle det. Vi ser at det er veldig, veldig viktige lærdommer å ta med seg fra det prosjektet som er gjort i Trøndelag. Jeg skal si litt grann innledningsvis om selve barneløftet som prosjekt. Så skal jeg også si litt om det oppdraget, det forsknings- og utredningsoppdraget som vi har gjort. Den evalueringen som vi har gjennomført, og hva som har vært på en måte grunnlaget for det jeg skal presentere for deg. Så skal jeg si noe om det mest sånn sentrale funnene vi gjorde, og hvordan vi vurderte effektene og resultatet av det som ble oppnådd i barneløftet, som Helge var litt innom innledningsvis her. Og så skal jeg bruke litt tid til slutt på det som kanskje er det viktigste og mest relevante for andre, nettopp det som går på lærdommer. Hva kan en trekke ut av dette prosjektet som en overføringsverdi og som noen viktige lærdommer, som er relevant også for andre kommuner som skal over i barnevernreformen. Vi vet jo det at i den reformen som kommer, så har jo de nasjonale myndigheter lagt vekt på nettopp samarbeid mellom kommuner vil være et viktig virkemiddel for å ivareta de oppgaver og for å kunne på en måte svare ut de målene som er med reformen. Så vi tenker at det er mange lærdommer fra dette prosjektet som er viktig å ta med seg også for andre kommuner. Jeg skal først si en liten introduksjon av barneløftet som prosjekt. Det var jo da gjennomført i perioden 1.1.2019 og ble avsluttet ved nyttår forrige årsskiftet. Det er jo da KS som har vært prosjekteier, men har vært et samarbeidsprosjekt mellom KS, statsforvalteren i Trøndelag og kommunene i Trøndelag. Det har blitt omtalt da som et reformforberedende prosjekt. Det har hele tiden vært innrettet mot å forberede kommunene på barnevernreformen. Rettet spesifikt mot å prøve ut hvordan kan tjenestesamarbeid på tvers av kommuner være et virkemiddel for å oppnå noen av de målene som ligger i reformen. De målene som ble etablert i forbindelse med forberedelsen og oppstarten av prosjektet, det var å sikre et godt og robust eierskap til barnevernet lokalt. Det ser vi jo, det kommer jeg tilbake til, men det er jo noe en er veldig opptatt av også i det generelle arbeidet med barnevernreformen nå, nettopp det å sikre at det er et sterkt lokalt eierskap og en sterk lokal forankring av barnevernet. Så var det et mål at det skulle utvikles en bredde arbeidsmåter og inngås avtale mellom kommunene om videre utnyttelse av felles tiltak.
så var det et mål å redusere risikoen for svikt i tjeneste, nettopp ved at kommunene gikk sammen om å utføre noen oppgaver. Og gjennom det at kommunene i Trøndelag da skulle stå sterkt rustet i implementering av barnevernreformen. Og så var det jo også et mål, nettopp det vi egentlig gjør i dag, altså at erfaringer som er gjort i det som ble kalt innledningsvis ble kalt forsøket, men altså prosjektet Barneløftet, underveis og avslutningsvis ble delt, og at det da skaper en overføringsverdi til andre kommuner og regioner. Det er da i praksis så har Barneløftet som prosjekt hatt 7 satsingsområder som ble etablert innledningsvis. De var, som det ble nevnt innledningsvis her, veldig ambisiøse og brede. Og i praksis så har prosjektet konsentrert seg i hovedsak om 4 tiltak. Det ene er etablering og drift av en kompetansebase, en felles kompetansebase for regionen Namdalen og Innherred, altså i hovedsak gamle Nord-Trøndelag. Og barnevernstjenester i de regionene har kunnet søke om å få tiltak fra den kompetansebasen. Den har vært lokalisert på Steinkjer, og det har vært da personell i prosjektet Barneløftet som har utøvd tiltak etter søknad fra kommunen. Så det er på en måte det er kjernen av den aktiviteten og tjenesteutprøvingen som er gjort i Barneløftet. Så har det for alle kommuner i Trøndelag, så har Barneløftet tilbudt og gjennomført temamøter for politikere i kommuner. Det har vært spesifikt rettet inn mot forberedelse av barnevernreformen, og også barnevernreformen da som en oppvekstreform, med mål om nettopp å styrke denne lokale forankringen og eierskapet til barnevernstjenesten hos politikere i kommuner. I tillegg så er det 2 noe mindre områder som man har lagt vekt på. Det ene er drift av et nettverk for 4 fosterhjemsressurser som er ansatt i læringsnettverket i Trøndelag. Det er også et eget parallelt prosjekt, kan du si, der læringsnettverket i Trøndelag har fått støtte til å ansette hver sine fosterhjemsressurser. Og Barneløftet har da driftet et litt sånn fagnettverk på tvers av disse, der de har kunnet utveksle erfaringer og drøfte faglige problemstillinger. Men selve fosterhjemsressurser ligger ikke til Barneløftet som prosjekt som sådan. Og så har det også vært gjennomført en utredning av et samarbeid knyttet til innkjøp av barnevernstjenester, men det er altså et utredningsprosjekt. Så skal jeg si litt om det arbeidet vi har gjort i denne evalueringen. Vi fikk da i oppdrag fra KS å gjennomføre en evaluering av prosjektet. Prosjektet har vært rettet mot da å evaluere de arbeidsmåter og tiltakene som ble igangsatt gjennom Barneløftet. Og noe av formålet med dette var da at vi skulle både vurdere resultatet og virkningen av tjenesteutviklingen gjennom Barneløftet, og se på hvilken betydning det hadde for utvikling av kvalitet i tjenester. Og så skulle vi nettopp identifisere sentrale lærdommer og overføringsverdi fra satsingen overfor andre kommuner og tilgrensende satsinger. Sånn at den læringsutbytte overføringsverdien har vært sentralt hele veien her, både i prosjektet Barneløftet som sådan, men også da i evalueringsarbeidet. Vi har da organisert evalueringen rundt 3 hovedtemaer med noen tilhørende problemstillinger. Det går på tjenesteutvikling og kvalitet. Og så går det på det med lokalt eierskap og hvordan Barneløftet har bidratt til å styrke det. Og så går det på det med å identifisere helt eksplisitt lærdommer og overføringsverdi fra arbeidet. Evalueringen den ble påbegynt for omtrent 1 år siden, og den ble ferdigstilt i mars i år. Det har vært et omfattende datainnsamlingsarbeid. Vi har gjennomført intervjuer på mer sånn sentralt nivå med KS, statsforvalter og Bufetat, med de aktører som har vært involvert der. Vi har gjennomført da undersøkelser i 7 utvalgte kommuner i Trøndelag. Alle de kommunene ligger innenfor Innherred og Namdalen, altså har vært kommuner som har hatt tilgang til
denne kompetansebasen som ble etablert i Barneløftet. I det intervjuet så har vi gått veldig bredt ut i de kommunene der vi har søkt å få tilfang av informasjon fra bredden av tjenester i kommunene. Og formålet med det har jo nettopp vært både å få god informasjon om nettopp forankringen og eierskapet til barnevernet i kommunene, men også om dette er hvordan kommunene er rigget for å ivareta det forebyggende arbeidet, samarbeid mellom tjenester, disse viktige problemstillinger som også Barneløftet var ment å adressere. Så vi har gjennomført intervju med totalt om lag 100 personer, inkludert da også, i tillegg så har vi også gjennomført intervju med foreldre og fosterforeldre som har fått bistand fra denne kompetansebasen. Vi har i tillegg gjennomført spørreundersøkelser i alle kommuner i Trøndelag, både til ansatte i barnevernstjenesten og til ledelsen i kommunen. Og så har vi gjort da dokument- og statistikkanalyse. Og da skal jeg gå litt inn på de mest sentrale tingene som vi fant og som vi har vurdert i vår evaluering. Og det skal jeg ta da ut fra det tema som vi har vært innom. Når det gjelder tjenestutvikling og kvalitet, som var det første temaet vårt, der så vi på både dette med hvordan Barneløftet bidro til tilgang til tiltak i hele tiltakspyramiden. Vi så på hvordan Barneløftet bidro til å sørge for mer likeverdige tjenester i barnevernet i Trøndelag. Og vi så på dette her med å sørge for god kompetanse, tilgang på god kompetanse for barnevernstjenester. Når det gjelder de helt sånn konkrete tiltakene som er gjennomført, særlig de veiledningstiltakene og hjelpetiltakene som er utført av den kompetansebasen på Steinkjer, så er tilbakemeldingen på det gjennomgående positive. Både fra fosterforeldre, foreldre og fra de ansatte i barnevernstjenesten som har erfaring med å få hjelp fra denne kompetansebasen, så har de opplevd det som i all hovedsak veldig positivt. De gir tilbakemeldinger om at det har vært hjelp de har hatt behov for, og som barnevernstjenesten har på en måte hatt, det har vært et godt supplement til barnevernstjenestens tiltakspyramide, kan du si, eller tilgang på tiltak. Og fagpersoner som har jobbet i Barneløftet får veldig gode tilbakemeldinger både på sin fagkompetanse, på sin tilnærming til familien og på hva de får til i de enkelte tiltakene der de har vært inne. Samtidig så er det sånn at den kompetansebasen har bidratt i et begrenset antall saker. Kompetansebasen har bidratt i totalt 15 saker. I den tidsperioden som den har eksistert, hvorav omtrent halvparten av dem har vært tilknyttet den barnevernstjenesten som de er lokalisert ved, altså i Inderøy og Steinkjer. Det innebærer også at flere av de barnevernstjenester vi har snakket med, som utgjør da, på en måte en bredde av barnevernstjenester og kommuner i Nord-Trøndelag, gamle Nord-Trøndelag, har gitt uttrykk for en skuffelse knyttet til tilgangen til tiltak fra basen. Og dermed, det henger også da sammen med at de har uttrykt en skuffelse knyttet til utbytte av Barneløftet som sådan. Flere hadde en forventning om at Barneløftet skulle bidra til både en viss sånn kapasitetsavlastning for tjenesten, men også at de enkelte tjenester skulle få mer tilgang på den hjelpen som, eller de tiltakene som lå i kompetanseplassen. Og som følge av dette, at det er store variasjoner i hvor mye de ulike barnevernstjenester har fått bistand fra kompetansebasen, så er vår vurdering at Barneløftet til en viss grad faktisk har bidratt til å øke forskjellene mellom tjenester, heller enn å sørge for mer likeverdige tjenester.
ved at en gjennom barneløftet har styrket tilbud i de kommuner som allerede er relativt robuste, altså særlig da Steinkjer og Inderøy som har fått flertall av tiltak, mens tilbud i de mest sånn sårbare kommuner, de små kommuner som ligger mer, altså som ligger langt unna og som er vanskeligere å komme til, de har ikke fått noen endring i sin tiltaksportefølje som følge av barneløftet. Og derfor så blir på en måte den relative forskjellen mellom disse tjenester blir da større heller enn det motsatte. Så var det jo også et mål med kompetansebasen å gi kommunene tilgang til en spisskompetanse, som det ikke er hensiktsmessig for kommunene å bygge opp alene. Som jeg sa, så får kompetansebasen har fått gode tilbakemeldinger på sin fagkompetanse. Men når vi er ute og prater med barnevernstjenester, så er det de uttrykker, det er først og fremst et behov for å ha kapasitetsbelastning. De opplever ikke at det er kompetansen de trenger bistand til, men de trenger mer kapasitet. Sånn at der har det vært et sånn visst sånn forventningsgap på hva barnevernstjenester har ønsket seg, som er mer hjelp i flere saker, og hva barneløftet har tilbudt som har vært mer opptatt av en skreddersydd metode og fagkompetanse for å bistå. Og det er jo også da medvirkende til at en del av tjenester uttrykker en viss skuffelse over utbytte av prosjektet. Og så ser vi, som er særlig interessant, at kompetansebasen, altså opprinnelig noe av formålet der, var å tilby tiltak i området mellom lavterskeltilbudet i kommunen og barnevernet. At basert på en erfaring der man vet at det er gjerne i det tiltaksområdet at kommunen mangler et tilbud, som gjør at kanskje flere saker kommer inn i barnevernet som ikke hadde trengt å gjøre det hvis man hadde hatt et godt tiltaksapparat på en måte på det mellomnivået. Men så er det samtidig sånn at kompetansebasen den har vært organisert sånn at den har tilbudt tiltak etter bestilling fra barnevernstjenester. Det er barnevernstjenester som har vært på en måte inngangsporten til kompetansebasen i kommunen. Og det har jo medført for det første at det er etter bestilling, da. At det er barnevernstjenestens behov for tiltak som har vært meldt inn. Og det en også da har sett er at det behovet har i hovedsak vært da i de komplekse sakene i barnevernstjenesten. Så heller enn å bistå i tiltak på mer sånn nivået mellom lavterskel og barnevern, så har kompetansebasen bistått i de mer sånn komplekse saker, saker i øvre del av tiltakspyramiden i barnevernstjenesten. Når det gjelder lokalt eierskap og forankring, så var det som jeg sa innledningsvis, barneløftet har hatt et mål om å bidra til et godt og robust eierskap til barnevernet lokalt. Det er jo også fordi at en vet at, som sagt, at det er en forutsetning for å få til den gode forankringen som trengs for å lykkes med implementeringen av reformen. Vi har jo da i forbindelse med evalueringen så har vi pratet med politikere i de kommunene vi har vært inne. Og vårt inntrykk av det er at politisk ledelse i kommunene gir uttrykk for og er generelt opptatt av barn og unges oppvekstvilkår. Samtidig så gir de uttrykk for at de opplever det som vanskelig å vite hvilken på en måte rolle de kan innta overfor barnevernet. De synes det er utfordrende å vite hva slags informasjon de kan etterspørre, hva slags politisk handlingsrom de har overfor barnevernet, og vanskelig å vite på en måte hvor balansen ligger mellom å stille spørsmål om barnevernet uten å gå inn i det med taushetsbelagt tema eller annet lovverk. Vi ser at gjennom de temamøter som Barneløftet har tilbudt, de får gode tilbakemeldinger fra de som vi har pratet med som har hatt erfaring med det. Det har bidratt til å sette barnevernet på politisk agendaen i kommunen i større grad enn det har vært gjort tidligere. Nå er det jo blitt innført et lovkrav om at det skal gis en orientering til kommunestyret om barnevernet årlig, men dette kom jo da i forkant av det, og en ser at det har vært nyttig. Samtidig så ser vi at det har i liten grad vært oppfølging i etterkant av det temamøtet i kommunen. Altså de fleste forklarer at de har hatt dette temamøtet, og så har de hatt på en måte utbyttet det, men det har ikke vært noen oppfølging i etterkant. Så vi er litt sånn usikre på hva er effekten av det temamøtet. Det vi gir ikke egentlig, det vet vi veldig lite om.
Så når vi skal se på da, resultater og måloppnåelse, så ser vi at prosjektet har gjort mye godt tiltaksarbeid, men vår vurdering er allikevel at barneløftet i begrenset grad har lyktes med å hente ut potensialet og synliggjøre verdien av et samarbeid mellom kommunene når det gjelder det overordnede målet om å gjøre dem bedre forberedt til barnevernreformen. På den ene siden, vi anerkjenner veldig gjennom den jobben vi har gjort at det er et betydelig behov i kommunene for å øke kunnskapen om og erkjennelsen av hvordan barnevernreformen vil påvirke kommunene, og derfor så er formålet med barneløftet viktig. Samtidig så ser vi at barneløftet har strevd med å finne litt sånn sin rolle i landskapet av aktører og tilgrensende satsinger på barnevernområdet i Trøndelag. Det er mange initiativer som pågår parallelt i Trøndelag som er positivt, men det er noe med da å finne sin plass i det. Og så ser vi at målet for prosjektet har vært veldig ambisiøst, men samtidig ikke da helt tydelig definert. Så det har vært litt uklart hva som egentlig var formålet med barneløftet, og det har gjort det vanskelig å kommunisere rundt hva barneløftet skulle være. Så ser vi videre, som jeg var litt inne på, det har vært et forventningsgap knyttet til det hos de involverte aktører om hva som skal være fokus på arbeidet i prosjektet. Blant annet så har det vært ulike syn på om prosjektet skal være rettet spesifikt mot barnevern eller mer mot oppvekstsektoren generelt og i det brede. Og også har det vært en uklarhet eller ulike forventninger om hvorvidt barneløftet skulle rette seg mot det konkrete tiltaksarbeidet eller ha mer fokus på systemnivå. Og da er konsekvensene det at sånn vi ser det, at prosjektet har manglet da den nødvendige forankringen i barnevernstjenesten, som de på en måte har hatt det operative samarbeidet med. Barnevernstjenesten har ikke vært tilstrekkelig påkoblet, samtidig som man har manglet litt den nødvendige engasjementet hos kommunens administrative ledelse og i styringsgruppa som det har vært kommunedirektørutvalget. Og det vi spesifikt ser er at tjenesteytingen, altså det tiltaksarbeidet som er gjennomført, det har tatt større plass enn tjenestesamarbeidet i barneløftet, og det oppfatter vi at det er litt i strid med hva som egentlig var formålet. Og det gjør også at det er en veldig tydelig risiko knyttet til liksom bærekraften av de tiltakene som er gjennomført. Nå er kompetansebasen denne avsluttet, og da står det etter vårt syn ikke at så mye på en måte for å bygge videre på nødvendigvis, som er alle, altså strukturer er ikke etablert nødvendigvis for å bygge videre på det som er gjort i barneløftet direkte. Nå ser jeg at tida går fort her, men nå skal jeg ta det som er noe av det viktige her. Nettopp hva er det en kan lære av barneløftet? Og som jeg sa innledningsvis, det er jo nasjonale myndigheter legger jo til grunn at nettopp samarbeid mellom kommuner er et naturlig virkemiddel for å nå de målene som ligger i barnevernreformen. Det vil trolig ikke være mulig for kommuner å klare å innfri alle det i ambisjoner alene. Det vi ser er for det første at et samarbeid om tiltak og personell, sånn som barneløftet har vært, der kommunene har samarbeidet om helt konkrete operative tiltak og personell til å utføre det, det må bygge på noen etablerte samarbeidsstrukturer mellom parter som har eierskap til resultatet av samarbeidet. Og her hadde Trøndelag et veldig godt utgangspunkt med at det var allerede et veldig godt etablert samarbeid mellom både KS, statsforvalter og kommuner. Men vi ser at det er også en lærdom til andre kommuner at hvis en ikke har de strukturer på plass fra før, så er det veldig vanskelig å få gjennomført et operativt samarbeid. Så ser vi også det at et sånt samarbeid det må være basert på en godt fundert argumentasjon som synliggjør at samarbeid faktisk gir bedre kvalitet og ressursutnyttelse enn å løse oppgaver alene. Det er ikke sånn at samarbeid i seg selv er positivt, med mindre enn klarer å synliggjøre hva de enkelte parter får ut av det, og hvordan en skal klare å få de gevinster ut av det som en har ønsket. Og det er også såpass, altså i kommuner så er det sånn at hvis politisk og administrativ ledelse skal ønske å inngå i et sånn type forpliktende samarbeid på tvers av kommuner, så må det være synlig for dem hva som er litt sånn, what's in it for us? Hva får vi ut av dette som vil være en bedre ressursbruk enn å bruke penger og ressurser personell alene?
Og etter vårt syn så har barneløftet bare i begrensa grad resultert i denne typen tydelig argumentasjon for videre retning og utvikling av et sånt samarbeid mellom kommunene. Så ser vi, som vi har vært inne på, det er nødvendig å sikre tilstrekkelig kunnskap og bevissthet hos beslutningstakere i kommunene om deres ansvar og behov på barnevernområdet. Det var jo også noe av på en måte, formålet med barneløftet å gå inn i. Og vi ser at for at beslutningstakere skal kunne la seg overbevise behovet for et samarbeid, så er det helt avgjørende at de har tilstrekkelig kunnskap og erkjennelse av sitt ansvar på barnevernområdet. Videre så ser vi at samarbeid og om tiltak og ressurser, det må bygge på et solid og godt forankret kunnskapsgrunnlag om behovet til de samarbeidende parter. Og en må ha en plan for hvordan samarbeidet kan bidra til å ivareta disse behovene. Det vi så i barneløftet var at det var uklart på en måte for barnevernstjenester hva de kunne forvente å få ut av barneløftet. Det gjorde også at de hadde ulike forventninger. Og det slo ut ulikt, som jeg var inne på, hvor mye nytte de hadde av det. Sånn at hvis en skal gjøre et sånt samarbeid, så må en ha en plan for hvordan det kan gi verdi for alle parter ut fra de behovene de har lokalt. Så ser vi at organisering og styring av et samarbeid mellom kommuner om tiltak og personell, det må, altså måten du organiserer det på, det må understøtte formålet med samarbeidet. Og i dette tilfellet, altså hvis formålet var å adressere behov for tiltak i nivået mellom lavterskelnivå og barnevernstjeneste, så mener vi det ikke var helt hensiktsmessig å organisere det sånn at det var barnevernstjenester som var kontaktpunktet inne i kommunen. Fordi det resulterte også i at det var på en måte barnevernstjenestens behov som ble førende for de tiltakene som kompetansebasen bisto med. Samtidig så er det også viktig at de kommunene som deltar og har en hva skal jeg si, intern organisering for å ivareta samarbeidet på tvers av kommuner, altså, sånn at den unngår at det blir personavhengig i den enkelte kommunen, hvor godt kjent samarbeidet er, hvor godt kjent muligheten for å bruke det er, og hvem som på en måte vet hvordan det kan utnyttes. Og så må det da foreligge, dette er litt knyttet til det et tidligere punkt her, tydelige og formaliserte føringer knyttet til rammen for det operative samarbeidet. Og det gjelder jo særlig i tilfelle kommuner selv skal inn og finansiere for eksempel et sånt samarbeid. Så må det være tydelige rammer for både finansieringsmodell, for hvordan tiltak tildeles, for kriterier for hvordan en, hvilke tiltak en skal tilby, og så videre. Så nå ser jeg, Anniken, at jeg gikk litt over, men nå er jeg gjennom min presentasjon av de mer sånn sentrale lærdommer fra barneløftet. Og denne presentasjonen den kan jo også KS få tilsendt sånn at den kan ligge tilgjengelig. Tusen takk, Kristina, og takk til deg og Deloitte for godt utført oppdrag. Det setter vi pris på. I forbindelse med barneløftet så fikk vi laget en film som vi synes er veldig bra, så den skal vi vise nå. Og det er ikke tida til å hente popcorn, for denne filmen er bare på 4 minutter. Kjør, snur film, hva jeg skulle si. Barn lærer tidlig om rettferdighet, ofte gjennom spill og leik. Dette skaper en trygghet, en tillit til at alle skal ha likt utgangspunkt. Og lik hjelp, muligheter og støtte når det trengs. Men verden er ikke alltid rettferdig. Og for noen familier er det her bare starten på problemene. Og da kan kun tilfeldigheter påvirke om man får riktig hjelp til riktig tid.
Det finnes ikke to familier med helt like omstendigheter. Men la oss forestille oss det. Den eneste forskjellen er hvor de bor. Når en familie møter på problemer og ber om hjelp, er det mange tjenester og instanser som er involvert. Men det er fortsatt store forskjeller i hva slags hjelp man kan få, som leder til fordeler og ulemper på begge sider. Fortsatt så er det litt sånn at stor forskjell på tjenestene i Bærum og på Oppdal. Og det er stor forskjell på tjenestene i Trondheim og Oppdal. Ikke minst bredda på kompetansen og bredden i mulige tiltak som vi kan tilby foreldre. Men det er ikke bare negativt å jobbe i små kommuner. Når vi får henvendelser så vet vi stort sett hvor alvorlig det her er. Kanskje har vi gått og ventet på at det skulle smelle. Og vi har også kjennskap til hvem som var inne og jobbet med det tidligere ofte. De her forskjellene leder til at det oppstår tilfeller i både by og bygd hvor familier ikke får den hjelpen de trenger når de trenger den. Så hvordan skal vi få de her offentlige tjenestene mer balansert, helhetlig? Heldigvis lærer barn tidlig om et annet konsept som kan jevne ut forskjellene og gjøre verden mer rettferdig. Samarbeid på tvers av grenser og rammer. Vi må jo bort ifra å tenke det at barnevernstjenester som skal drive forebyggingsarbeidet for enkelte barn og familiene deres, og bruke hele apparatet som vi har, da. Det er ikke noe som barnevernet bare skal drive på med. Det å ha ansvar for forebygging for ulike ting i familien. Det hele det kommunale tjenesteapparatet som har. Det er viktig å ha med seg at ting kan gjøres på andre måter. I tillegg kan man gjennom samarbeid videreutvikle tjenester ved å samle kunnskap og kompetanse på tvers av kommunegrensene. Dette vil gi tilgang til mer likeverdige tjenester. Når jeg tilbyr familiene noen på siden av barnevernstjenester som vi kunne på et vis ta kontakt med, og som hadde god erfaring, og kunne på et vis løfte fra og se det litt fra andre side, så var det ja med en gang. At vi kunne ha fått en oppvekstreform som har inkludert mange ulike tjenester i mange kommuner og på tvers av mange kommuner, det har jo vært en drøm da. Vi er avhengig av hverandre. Det tror jeg er en løsning fremover da. Barneløftet være med å sette fokuset, at vi må komme oss videre, få til et bra barnevern for alle. Vi er så heldige å ha fått med oss to gjester her i dag, og de kjenner prosjektet ut fra sine roller på litt ulikt vis. Og de er med meg i studio live faktisk her fra Trondheim. Først ut er Marita Ugseth, som er seksjonsleder barnevern og statsforvalteren. Og Marita, hva tenker du er læringspunkter fra denne evalueringen og erfaringene i barnevernsprosjektet som andre fylker og regioner kan ta med seg? Det er jo en hel del, og vi har jo fått høre litt allerede fra den evalueringen som er lagt frem av Deloitte. Men jeg skal si litt fra vårt perspektiv og våre tanker rundt dette arbeidet og evalueringen. Vi tenker jo at barneløftet er et arbeid som både var ønsket og nødvendig. Det er viktig, og det er veldig gledelig at det gjennomførte en så grundig evaluering av et sånt viktig arbeid. Så takk til Deloitte for den jobben som de har gjort. Det var veldig bra. Og så tenker jeg, her må vi se mulighetene, men vi må også se utfordringene som denne evalueringen har fremvist. Etterpå klokskap er også en klokskap som vi må dra nytte av. Og det er viktig å ta med seg herre i fortsettelsen i den stadig pågående jobbingen inn imot oppvekstreformen som trer i kraft nå fra årsskiftet. For vi har trua på herre her, og det viktige arbeidet som allerede er nedlagt, og de erfaringene som er gjort gjennom arbeidet, og ikke minst det felles ansvaret som ligger i det arbeidet her. Og jeg har lyst til å trekke frem noen sånne kjerneord som jeg tenker er viktig å ta med seg på veien, og som
vi har hørt. Det her med eierskap og forankring, det å ha en systematikk og systemer, det med modeller og rammer, det å sikre en aktørrolle i det arbeidet som gjøres med involvering, og ikke minst koordinering. Og at det her skal ha en bærekraft. Jeg tenker at Barneløftet har vært viktig for å prøve ut og samle erfaringer fra det å arbeide på tvers av kommune- og tjenestegrenser. Og Barneløftet har vist at det er mulig, og at det kan være et viktig bidrag inn i reformforberedelser, som nå vil gi kommunene både faglig, men også et økonomisk økt ansvar. Og så er det jo sånn at Trøndelag er et mangfoldig fylke med barnevernstjenester fra 5 til noen og 40 årsverk. Og det er en risiko for at det blir store ulikheter mellom tjenester og kommuner. Det har Deloitte allerede trekt frem, og noe av det som en så som en sårbarhet her. Men samtidig så er det også sånn at ingen tjeneste eller kommune vil være tilstrekkelig stor nok til å favne alle oppgavene og tiltakene alene. Ideologien i reformen er jo å gi ungene våre riktig hjelp til riktig tid og også der de bor. Og da må vi sikre økt samarbeid både på tvers av tjenestene og internt i kommunen og på tvers av kommunegrensene. Og her er veldig viktig, nettopp for å sikre en bred nok tiltaksvifte og det å kunne gi den rette hjelpa. Fordi hjelp skal være nyttig, og det og også det omfanget som er nødvendig for å bidra til bedre liv for de disse familiene og ungene. Og så er det sånn at alle kommuner må ha tilgang på enkelte tiltak og kompetanse. Så noe kan ligge i hver kommune. Andre tiltak og tjenester kan ligge til andre kommuner, nabokommuner, sånn at man kan dra nytte av det samarbeidet. Og så kan det også være sånn at tiltak kan driftes fra én kommune, men også tilbys flere. Ja, kanskje hele fylket vårt. Og jeg tenker at Barneløftet har bekreftet at det er mulig. Men så er det noe i dette her som er helt sentrale faktorer som er viktige når man skal jobbe med tiltaksutvikling på tvers. Og det er jo det å ha de disse strukturene og modellene som er godt kjent, og at den er omforent om å sikre at det er et eierskap på alle nivå, og inkludert at den skaper den koordineringen som er nødvendig. For som Deloitte var inne på, flere inn trenger ikke å bety god kvalitet. Kanskje også kan det i verste fall føre til kaos. Så koordinerte tjenester er viktig. Og så tenker jeg at i Trøndelag så har vi allerede påbegynt dette arbeidet. Gjennom de etablerte læringsnettverkene, der en trinnvis har jobbet med struktur, etablering og så tiltaksutvikling i den rekkefølgen. Og jeg tenker at det har gitt et godt utgangspunkt for det arbeidet som vi er i gang med i vår region, der både politisk og administrativ ledelse i kommunene, barnevernssektor og også andre sektorer innenfor oppvekstfeltet har vært involvert. Og så tenker jeg at kommunene og tjenestene må fortsette å ta rollen som aktører i det pågående utviklingsarbeidet. For dette handler om våre unger, og da er vi helt avhengig av alle, fra nabokjæring til ordfører. Takk. Tusen takk, Marita. Den neste gjesten vi har med oss, det er ordføreren i Meråker, Kjersti Kjenes. Og du skal si litt om ordførers rolle i forhold til barnevernstjenesten. Vær så god, Kjersti. Takk, Anniken. Det skal jeg prøve å gjøre. Og gjøre en liten evaluering av Barneløftet sett ifra en ordførers side. Men da konsentrert om hovedtema lokalt eierskap til barnevernet. Da vil jeg konsentrere meg om økt eierskap til kommunens barnevern administrativt og politisk. Gjennom tiltak som kunnskapsdeling, bevisstgjøring, rolleavklaring, synliggjøring av handlingsrom, innovative løsninger på kommunens framtidige oppgaver. Meråker har organisert barnevernet sitt i et interkommunalt samarbeid som består av kommunene Frosta, Tydal, Selbu, Meråker og Stjørdal som er vertskommune.
Vi har 34,4 årsverk fordelt på 37 ansatte og er organisert i 5 team. Og litt tilbake. Barnevernet i Værnes-regionen har vært preget av et stort arbeidspress. Nye oppgaver. Veldig mange nye oppgaver. Avvik og tilsyn fra statsforvalteren og stort sykefravær og lite stabilitet blant ansatte. Og vi småkommunene opplevde at det ble vanskeligere å kontakte barnevernet, og vi følte større avstand. Faktisk så følte vi behov for å ta tilbake noen av oppgavene. Så kom barneløftet. Da tenkte vi stort først. Temamøte for alle kommunestyrer i regionen. Men så nedskalerte vi det til fagutvalg. Men barnevern var noe som alle ordførerne i regionen var meget opptatt av, og vi følte vi manglet politisk styring og god nok innsikt. Veien videre. Det har vært svært nyttig med temamøte og de verktøyer for praktisk gjennomføring som vi har fått gjennom barneløftet. Og det skal gjenbrukes. I tillegg så har vi i Meråker tenkt at hvert år å ha et temamøte, men da ikke kun for barnevernet, men da absolutt Trøndelag. Og det tenker jeg er viktig at vi gjør både i Værnes-regionen som helhet, men også i hver kommune. I Meråker tenker vi at barnevernet er en viktig del av dette programmet. Sammen med helsestasjon, familiesenter, barnehage, skoler, PPT, SLT-koordinator, LOS-prosjektet vårt, NAV, kommunedirektør, sektorleder oppvekst, folkehelsekoordinator, tillitsvalgte og leder for politisk utvalg for oppvekst. Og ordfører selvfølgelig. Ansvar for barnehage. Skole og oppvekst, læring, utvikling, trivsel og tilhørighet, altså absolutt. Vi har svært mye dokumentasjon nå om tilstanden, hvor skoen trykker. Nå skal vi samordne, sikre overgang, lage systemer som ikke er personavhengig. For én ting er sikkert. Meråker må ta tilbake noen oppgaver som etter mitt syn har havnet på barnevernets bord. Det er ting som tidlig innsats, samskaping mellom sektorer, tydelig ansvarsfordeling, koordinering, forebygging koster noe, men vi sparer i fremtiden. Takk for meg. Flott, Kjersti. Tusen takk. Da skal vi få tilbake Marita her. Og som flere har sagt, dere og andre, så vi må gjenta det. Altså det her barneløftet, det skulle forberede kommunene i Trøndelag på den kommende oppvekstreformen, som vi foretrekker å kalle det. Og jeg har lyst til å utfordre dere på, hva tenker dere vil være den største utfordringen for kommunene i Trøndelag, når, eller kommunene all over, da, når man får økt ansvar og reformen skal rulles ut eller implementeres fra 1.1.22. Hvem av dere vil starte på det, Kjersti? Nei, du var jo inne på det litt tidligere i dag, i det med økonomi. At det vil kanskje være en utfordring i starten, fordi at man på en måte må fortsatt ha kostbare tiltak som allerede er i gang, samtidig som man skal innføre kommunens sine ansvar, ikke sant? Og det, der må vi skjønne det at dette vil koste oss litt grann økonomisk. Men ellers så tenker jeg at vi bør jo være godt skodd, for dette har vi visst om en stund. Ja, jeg støtter jo veldig det du sier der. Og så er det jo, på den ene siden, så er det jo viktig å si at det er jo vært planlagt i stund. Og så er det bare nytt, eller? Altså jeg tenker tidlig innsats og forebygging har vi jo snakket om i veldig mange år, og vi vet betydningen av det. Men det som vil være forskjellen er jo at hvis en ikke klarer å forebygge tidlig nok, og at det ender med at barn må flyttes ut, overtas omsorgen, og det vil være noen unger også etter første, der en kommer dit. Men
effekten ved forebygging og betydningen av at man systematisk jobber med de her familiene, det blir veldig viktig. Og så er det som du ser, jeg tenker også at vi må huske på at her man gjør begge ting samtidig, og effekten av godt forebyggende arbeid, det vil man kanskje se effekten av om en god stund. Så i en periode nå så må vi sikre at vi får på plass den her, og der har vi alle et ansvar da, litt jeg sier, også statsforvalter nå, derfor jeg sier vi. Og så det her med det å få til gode forebyggende tiltak, men også må man opprettholde et forsvarlig barnevern. Fordi at kravene til kommunen, et forsvarlig barnevern, det er jo ikke endret etter første i første. Så de ungene som har behov for barnevernstjenester, de skal også ha det etterpå. Da. Ja. Dere var litt inn på det, men å møte de utfordringene som kommer. Da. Jeg opplever jo at i Trøndelag så er vi ganske gode på å samarbeide, og de fleste har jo barnevernstjenestene i lag. Men du pekte jo på noen utfordringer rundt det, og Kjersti, med å dele barnevernstjenesten, men kan samhandlinga, kan den også gi oss noen muligheter i forhold til barnevernsreformen som kommer da? Ja, klart det. Det at vi står i lag og gjør ting i fellesskap, det kan jo også være med på å løfte de, altså tenke på de økonomiske utfordringene. Vi er flere som deler på det, så vil det hjelpe oss. Men det som har vært utfordringer, føler jeg da personlig, det er det at når vi hadde det, slo oss sammen og hadde Værnesregionen barnevern, det at det ble litt stor avstand, som jeg var inne på, og at jeg kjenner litt på at vi små kommuner kanskje, som ikke er vertskommuner, da, på en måte har ikke klart å opparbeide oss den forebyggingen og det teamet som vi var i gang med. For det var jo tiltenkt at barnevernet skulle ha en rolle inn i familiesenteret. Og det. Og derfor så, er det så viktig at vi tenker at vi må ta tilbake noen av de oppgavene. For vi ser jo det at barnevernet har fått alt for mye. Og jeg tenker at den forebyggingsbiten og tidlig innsats, det er det vi i kommunene som har ansvaret for. Og sånn kjenner jeg litt på det, at vi i Meråker i hvert fall skal ta tilbake noen av de oppgavene. Da. Mm. Og du hang jo det her på Absolutt-programmet som Meråker er en del av, og det er vel 17 kommuner i Trøndelag som er med i Absolutt-programmet. Det var en veldig god kobling, synes jeg, som dere har gjort. Absolutt-programmet er da opp mot oppvekstområdet, og et program i regi av KS, men vi gjør det i samarbeid med statsforvalter og kommunene. Marita? Ja. Ja, for jeg tenker jo det også at den blir litt sånn opphengt i, ja, er det oppvekstreform? Å ja, hva er Absolutt-programmet? Men ideologien i herre er jo det samme. Vi ønsker at ungene i våres kommune, familiene, skal ha gode liv, barneliv og voksenliv. Sånn at det å ha et samarbeid og samordne tjenester rundt dem, det blir viktig. Og så kjenner jeg jo veldig godt igjen det du også sier i forhold til det eierskapet til eget barnevern og egen forebyggende arbeid. Og så er det jo som vi også har sagt at i begynnelsen ble jo herre kalt en barnevernsreform, og det heter jo egentlig det ennå, men vi omdøpte den fort i oppvekstreformen. Og det handler jo nettopp om det. Altså, hva kan kommunene bidra med av forebygging, og også i samarbeid med barnevernstjenesten? Og så er det viktig å få, og der er det noen gode ting på gang. Jeg tenker også fra årsskiftet så vil det jo komme inn som en lovbestemmelse om at kommunen skal vedta en plan for det forebyggende arbeidet. Og der skal det også defineres hva skal barnevernet gjøre. Så i tillegg så kom det også inn i år ved årsskiftet herre med tilstandsrapportering til kommunestyret. Og det er også det som er sagt at enkelte politikere i kommuner vet ikke helt hva skal de egentlig spørre om og hvor mye skal de blande seg. Men det å ha et innsyn i kan også skape en god sånn åpning for samarbeid da, og forståelse. Ja. Så den nye loven gir jo politikerne en fin anledning da, Kjersti, som politisk ledelse, at man har et handlingsrom her og et tydelig ansvar. Men det er veldig viktig at vi tar med oss, sånn som vi ser det i hvert fall, alle aktører, og ikke kun har barnevernet med og barnevernsleder og informerer og har temamøte i kommunestyret, men at alle enheter, for det her handler jo om den koordineringen og det samarbeidet, så vi ser ikke adskilt på det. Nei, og så har jeg jo lyst til å si, for dette vet vi også noe om, det er jo drevet en god del forskning på dette, som hadde, der de blant annet sa at det er minst hjelp til dem som trenger det mest. Og så det handler jo om at uansett hvor gode barnevernstjenester vi har, så vil det ikke være tilstrekkelig. En er helt avhengig av de her tjenestene rundt familiene, at det er koordinert nok, sånn at det er både samtidighet i det, og at det er koordinert, og ikke minst at det evalueres, sånn at man ser at det faktisk nytter. For det har ikke noe vits.
for å si det veldig enkelt. Nei, og det var vel kanskje selve kjernen i at vi begynte å kalle det oppvekstreform, for vi får ikke denne reformen til å lykkes hvis barnevernet skal gjøre det alene. Nei. Vi må dra i lag, og vi må samarbeide på tvers av kommuner og forvaltningsnivå. Så kjempeflott. Tusen takk. For dere som ønsker å lese rapporten og se presentasjonene, så vil det bli tilgjengelig på nett. Og ønsker dere å vite mer om prosjektet, så ta kontakt. Tusen takk til alle innlederne, både på nett og i studio. Og takk for alle som fulgte oss.